vi på vei til Nibby som vi har bestemt som dagens turmål. Mye fordi det en veldig enkel og oversiktlig tur for folk som ferske på topptur. Du beveger deg ikke I skredfarlig terreng da du under 25 grader hele veien opp. Og så det en vanvittig fin utsikt når vi kommer til toppen med utsikt inn I Jotunheimen og Horungane. Og på en dag som I dag så kommer vi til å se helt I Gaustatoppen og Norefjell også. Det nesten som å være nede på stranda, nede på Rivieraen. Og da blir man litt ekstra svett på beina, og Emmy har fått litt tendenser I gnagsår, så da det viktig å ha med medikit. Hva det da?